Jeg har mange ganger tenkt litt på det med å reise rundt her på Skarnes og snakke med folk litt i forbindelse med korona og andre ting. Og webserien heter jo tross alt Love is all you need. Og så har jeg holdt meg litt igjen, for at da må jeg gå ut av komfortzonen og litt sånn ubehagelig og ferdig liksom, og bare gjøre det liksom. Men nå skal jeg utfordre meg selv litt, og så skal jeg reise rundt her på Skarnes og snakke med folk og høre litt om jeg er jo på jakt etter litt mer sånn positive, gode historier. Ja, jeg har ikke fått noen intervjuer her, men det var vel også litt som forventet, for at det er jo tøffe tider. Det var ingen som ville la seg bli intervjuet, men jeg har i hvert fall prøvd. Så det er nå en begynnelse. Ja, og det jeg glemte å si er det at nå får jeg tilbake på å sette meg på kontoret, og så jobber jeg litt med annen type arbeid og tenker ut litt strategier og så videre, og klipper ferdig en episode. Love is all you need. Da er jeg tilbake på kontoret. Og nå legger jeg nye strategier, nye planer.